President. Vi går mot jul. Budsjettdebattene i Stortinget er blant de siste store arbeidsoppgavene vi har før julehøytida. Familier og enkeltpersoner i hele landet vårt går i år inn i julehøytida med ulike forventninger og ulike tanker om året som ligger bak oss og det som kommer foran. Noen med takknemlighet over at året har gått bra til tross for korona og andre utfordringer. Andre med sorg og bekymring over nære som har vært hardt rammet av den krisen vi står i. Mange familier og enkeltpersoner er redde for jobbene og arbeidsplassene sine. Og hvor tøft det er å bli permittert fra en jobb som gir både livsgrunnlag, arbeidsglede og sosialt samvær, det tror jeg ikke man vet før en står midt i det selv. Dette året har mange familier opplevd hva det vil si. Og det gjør at den blir både ydmyk og takknemlig for det arbeidet som gjøres både i stat, fylke og kommune, også i næringslivet, for å sikre velferdstjenestene våre og for å ta Norge ut av koronakrisen. President, det er også regjeringens og vår viktigste oppgave med dette budsjettet, å sikre godt smittevern og samtidig håndtere de utfordringene landet vårt står overfor både på kort og lang sikt. Og det gir oss et dobbelt ansvar i budsjettarbeidet i år. Vi må få folk tilbake i arbeid, sørge for at bedriftene kommer i gang igjen over hele landet, og vi må ha flere bein å stå på for å klare de nødvendige samfunnsomstillingen vi er inne i, for å legge til rette for en grønnere fremtid og et mer bærekraftig velferdssamfunn. Og vi må inkludere flere i arbeids- og samfunnslivet. Det forplikter, og det er et perspektiv vi må ha med oss også inn i kommunedebatten. President, jeg er glad for at forslaget til budsjett for neste år er nøkternt. Samtidig som regjeringen er opptatt av å sette kommunene økonomisk i stand til å levere gode tjenester både under og etter koronakrisen. Jeg vil trekke fram et par tema som ikke har vært fremme i debatten så langt. Det første dreier seg om inkluderingsdugnaden. Når en av fem i arbeidsfør alder står utenfor arbeidslivet, blir oppfølgingen av denne viktig. Regjeringens satsing på å bedre mulighetene for å komme inn i arbeidslivet om man har hull i CV-en eller nedsatt funksjonsevne, er et eksempel til etterfølgelse. Det er ingen quick fix, men krever målrettet arbeid over tid. Fire departementer ser ut til å ha klart 5%-målet. Det er mer enn i fjor, men de fleste har en lang vei å gå. Satsingen på trainee-programmet gir også resultater, og jeg er glad for at regjeringen følger opp denne satsingen og ber om handlingsplaner for hvordan departementene skal nå mål i inkluderingsdugnaden. Mitt håp er at kommunene og fylkeskommunene følger opp dette arbeidet i sine organisasjoner. Og det andre temaet jeg gjerne vil trekke fram her, det gjelder satsing på barn og unges psykiske helse. De 100 millioner kronene av veksten i de frie inntektene til kommunene som skal gå til dette betyr mye. Vi er opptatt av at flere elever skal gjennomføre videregående skole og ikke falle fra i utdanningsløpet. Og dette året under koronaen så vet vi at mange unge har hatt det ekstra vanskelig. Vi skal også følge opp opptrappingsplanen for barn og unges psykiske helse som ble behandlet i Stortinget i januar 2020. Og da trengs disse midlene. Og så til slutt, president. Denne høsten har vi hørt mye fra opposisjonen om regjeringens oppfølging av den økonomiske situasjonen i kommunene under koronaen. Og da synes jeg det var interessant å legge merke til at i forbindelse med budsjettdebatten i min egen kommune Kristiansand, sånn den ble referert i Fædrelandsvennen, så viste Arbeiderpartiets ordfører til at skatteinngangen var blitt bedre enn man hadde trodd, at finansinntektene ikke var gått ned slik det en stund så ut til, og også de sentrale tiltakene fra Høyre-regjeringen fikk en litt positiv omtale fra Arbeiderpartiordføreren, skrev Fædrelandsvennen. Og sitat: jeg må være så redelig å si at kompensasjonen fra regjering og storting er blitt bedre enn vi frykta, sa vår ordfører. Det, president, sier litt.